aldri mer spise middag eller måtte spise alle måltid sammen med en, ikke bare en ape, men en tilbakestående ape, skriver NT. Savner penisdilemmaene ofte når man går vekk fra de? Nei, det gjør vi ikke. Nei. Jeg så glad I middag at jeg ville foretrukket å spise alle måltidene, inkludert middag da, regner jeg med, I sammen med en tilbakestående ape. Hva var det andre man kunne velge mellom? En hjerneskade ape da. Altså ikke en vanlig ape. En ape jo dum. Ja. Men du snakker om en skikkelig, skikkelig dum ape. Altså enda dummere enn en vanlig ape. Men ape kan skade deg, vet du. Ja, nei, det måtte være en snill og veloppdragen. Snill og dum ape. Steindum tilbakestående ape. Det opp til deg å bedømme om den skal være snill eller ikke. Det bare en sjanse du må ta når du velger det onde. Jeg tar den sjansen, jeg. Ja. Hva var det man kunne velge mellom igjen? Aldri spise middag. Ja, nei, da vil jeg... nei, men det jo lunsj jo den beste måltid, synes jeg, I hvert fall hvis det buffet. Ja, men frokost det viktigste. Ja, ja, da. Jo da. Så, men det, så jeg går nok for aldri spise middag igjen. Jeg går for den apegreien, jeg synes det var det moro. Ja, det betyr jo bare at man ikke kan spise mat mellom 4 og 6. Gjør du ikke det? Det betyr ikke at du kan ikke få middagen din. Du kan ikke få middagen din til frokost. Nei, nei. I kardemomme hvis du spiser middag klokka 2. Ja, men det lenge siden da. Det et historisk drama, kardemomme, gjør du ikke? Jeg tror, når du tenker litt om, så tror jeg du, Tore, vet at du har tatt feil nå. Ja. Aldri mer taco. Kan jeg spise taco til lunsj? Aldri mer vindaloo. Jeg spiser et vindaloo til lunsj. Nei, du kan jo ikke det. Poenget at du får ikke det middagsmåltidet. Du kan gå på altså på den indiske som du liker så godt, det ruskerisen, og bestille mat klokka 1. Det går an, det. Ja, det ikke ja, men da går jeg også for det. Ja, ikke sant? Okay. Ja. Du vil spise med en tilbakestående ape. To for aldri med middag, og en for tilbakestående ape, da. Mm. Ja, ok. Jeg tror vi skal takke for alle dilemmaer som har kommet inn I løpet av denne sendingen, og si at det helt overveldende å se alle disse tekstmeldingene, og vi veldig glad for dem. Vi ler og koser oss av dem, og leser alle sammen, og ikke stopp med det, altså. 1987 kodord resepsjon, eller altså stopp med for I dag. Ja, for all del. Her kommer det en gammel klassiker. Ja, hvem det? Jeg tror det Michael Jackson. Det helt riktig, og han synger om en jente, tror jeg. Dette Billie Jean I radioresepsjonen på NRK. P3! Det dette